Velkommen til tiende instruksvideo om Legato. I denne videoen skal jeg vise dere hva dere gjør om dere har et emne som finnes ved flere campus og kun skal lage pensumliste til ett av campusene. Det er muligheter for at alle campusene kan lage hver sin pensumliste. Det dere må gjøre når dere allerede har laget en pensumliste her, er å endre tittelen. Trykk på rediger og skriv da inn parentes og hva campus den pensumlisten her tilhører. For eksempel Stord. Og trykk lagre. Når studentene går inn i Canvas og på pensumlisten, kan de da velge hvilken campus de ønsker å se pensumlisten til. Går det emnet her for eksempel over Stord, Haugesund og Førde, kan de da velge pensumlisten for Stord, om det er den campusen de tilhører.